Fan, jävligt bra. Ja, bra tapé. Så jävligt bra jobbat. Sybe Versted, du slår knockout på alle her i Ringerike Grand Prix. Fortell litt om denne dagen. Nei, var en veldig fin dag. Vi var godt representert i den store gruppa som kom av gårde i starten og var viktig. Ja, mot slutten så blir det bare kjørt hardt, og jeg klarer akkurat å komme med og ta spurten. Det er utrolig gøy. En fantastisk seier. Fortell litt om hva som gikk gjennom hodet på den siste kilometeren her. Nei, det var vel egentlig litt kjedelig svar, men det var arbeidsoppgaver som var viktige. Jeg visste hva som måtte til for å vinne en spurt her, og da visste jeg at jeg måtte være først inn i siste svingen, og det klarte jeg. Og ja, da var det egentlig bare å kjøre det remmer og tøy klart å holde, så til mål, og det var bra. Hva betyr denne seieren egentlig? Det betyr utrolig mye. Jeg vinner ikke så alt for mye ritt, så nå er det ekstra gøy å gjøre det her hjemme på hjemmebane. Det er morsomt.